Vasco nesse tempo? Ja, her lukter kristenmannsblod, kjenner jeg. Men den unge mannen som hos meg står, han satt hele sin prestisje inn på å komme til lege etter, og han sa, nei, der har vi blodigrun personer i ånden. Så der er Thorvald, Thorvald, sett dem. Hva sa du? Sett dem. Jeg hørte ikke. Sett dem. Å, ja, men sett dem, ja. Ja, er det de fiskebesettemene, eller settemene fra barkåken? Sitt ned. Ja. Hvor er det blitt av Gullbrandsen, da? Hva bager? Ja, hvor er det gjort av Gullbrandsen, borti? Hvilken Gullbrandsen? Arthur Gullbrandsen! Han som satt ved siden av meg i bilen. Nei, det satt ikke noen ved siden av han i bilen. Denne mannen her, han lå ved siden av bilen som var veltet han. Nei, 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 jeg kan bevare meg vel hvordan er de om alle historiske begivenheter, og... Det var vi som gikk gjennom lydmuren lest utenfor Sandvika, Gullbrandsen og jeg. Ja, og så raste vi oppover mot Solhjøga. Det var bare en karavell og en liten piperkubb som passerte vår. Ja, og da vi kom der oppe på toppen og begynte å gå ned igjen, så så den sverdige stabbelsteinen midt i veien. Ja, det må være noen skreigutter som har satt den der, sa Gullbrandsen. Pang, sa han. Og dermed så gjorde jeg følelse som jeg var med helt avslappet en dobbelt kinesesalto med helsgrøm. Og med det samme jeg da falt ned på lommelerken, så fikk jeg se Gullbrandsen med ratt i hånd som felte to bjerker og gjorde en epileptisk bane over nedre skylag. Vi så ikke noen spor etter noen Gullbrandsen, nei vel? Hva? Har vi lest ordentlig da? Ja, har jeg sett i Tyrefjorden? Ja, Gullbrandsen er så vanskelig, kan. Ja, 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 ja. Søster, vi får ta en blodprøve av ham. Ja. Ja, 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 ja. Har de drukket mye? Ja, mye. Masse. Helt... Det er helt usynlig, mann. Det er utrolig hva et menneske må få i seg i dag, for i det hele tatt så hatt han. Det var litt av en stikk, det, brøken. Det er utrolig hva et menneske må få i seg i dag, for i det hele tatt å våge seg ut i trafikken. Hvor mange flasker det var, det husker jeg ikke, men det vet Gullbrandsen. Ja vel. Navn? Mitt eller Gullbrandsens? Deres fulle navn? Nei, det er det samme enten jeg er fulle, det er det. Det var ikke morsom. Den har jeg lært av Gullbrandsens bestefar, Domprosten. Ja, ja. Navn? Navn, det er det samme som da jeg fulgte den bleksottige mannen inn til blodtingen, eller? Vet du hva jeg sa? Kork, sa jeg. Thorvald Kork. Kork, Thorvald. Adresse? Ja, promilleveien 0,5. Det er en sånn liten snapping som jeg bruker i godt selskap. Ja. Nei, ja, det er Pernilleveien 5. Gullbrandsen bor nummer 4, tvers over. Nei. Finns det noe vei med det navnet, konstabel? Nei, da, sikkert ikke det. Hva har jeg blitt borte det nå? Vet Gullbrandsen det, tror jeg? Det var der i går da vi kjørte ut. Det er den enda den som er enveiskjørt. Vi kjørte mot kjørretningen, vi på Gullbrandsen sa det var det raskeste. Så. Vi tok med litt rapport med gjerrig nummer 27, 38, 39. Ja, ja. Hva morsom? Ja. Gift? At de skulle minne meg på det da, nå som jeg hadde det så koselig. Ja, nei, jeg er Eif. Ja vel, hustruens navn? Det er Helen Sofie. Helen Sofie? Ja, og Trine Lisen. Er de gift med to stykker i dag? Men det er jo bigami, det. Ja, de fant det rette ordet, de tambur. Nei, ja, men det går jo ikke an det. Nei, men de gikk ikke heller. Si meg, hva driver de med nå, da? Nå har jeg begynt et nytt liv, ja. Jaså. Jeg har funnet meg en vitaminsprutende liten sykepleier som heter Ester. Vi piller og hormonerer sammen. Si meg, har de vært arrestert før? Nei, alltid etterpå. Oppriktet talt, en mann som den skulle aldri i verden ha hatt sertifikat. Men så sier jeg at jeg har sertifikat. Det er Gullbrandsen som har det. Ja, det er flott sjåfør Gullbrandsen. Han tar aldri en drink, han. Bare skjønner.
Ja. Og ikke se Gullbrandsen, han er mesterkjører. Han. Ja, ikke se han, han har skrudd på radioen, tenner øyne og girer med kni og rygger samtidig i rørstrafikken. Det hadde vært lov for blodprøvene av det. Hør nå her, Kork var det navnet? Ja, bare si Thorvald. Ja, allerede. Jeg sier Thorvald. Si Thorvald. Ja. Vær vennlig opp og se meg inn i øynene. Alle fire. Prøv å finne de to riktige nå og se meg dypt inn i pupillen. Ja. Nå skal vi to, Thorvald, være enige om at denne Gullbrandsen eksisterer overhovedet ikke. Han er hva vi leger kaller en fiksjon eller en fiks idé. En hallucinasjon. Han er som en hvit elefant. Tror du at Gullbrandsen vet det? Kan du se, doktor, det er ingen Gullbrandsen i Per Villeveien 4. Nei, jeg tenkte meg det. Det er bare deres fantasi at han eksisterer, ja. Skjønner du. Men det vet vi jo. Det ja. Var nok bra. Hør nå her, Thorvald, vi to er gode venner, ikke sant? Jo da, vi er dusk. Ja, vi er dusjemang og litt koselige sånne. Ja. Nå skal vi, denne Gullbrandsen, forstår de, han eksisterer overhovedet ikke. Fra denne stunden så har de glemt Gullbrandsen. Er vi enige om det? Ja. Storartet, da kan de bare møte på Victoria Terrasse i morgen klokken 5, så skal de få resultatet av denne blodprøven deres. Ja, men da kan jeg ta med Gullbrandsen.